Vi ska få en katt. Dette har jeg visst i en liten måned da. Det var en kveld hvor vi lå og snakket om katter, meg og Sander. Og så var det en rase jeg ikke kom på hva hette, så jeg tenkte, ok, jeg går inn på Finn. Så ser jeg om jeg finner den der, for der er de alltid hvis jeg søker katt. Så bladde jeg nedover, og så fant jeg ikke den rasen, så jeg måtte bla ganske langt. Og plutselig så kommer det en annonse fra Haugesund, og det er ikke mange av dem, med tidenes skjønneste kattunger. Og jeg blar, og liksom, det var 5 kattunger, og jeg forelsket meg helt i den ene katten som var der. Totalt forelsket, det var midt på natta, så jeg følte liksom ikke kunne sende melding og si at jeg hadde lyst på den katten der og da. Neste morgen så var det første jeg gjorde det, var å sende melding til utleieren, og spørre om jeg fikk lov til å ha en kattunge her, og hun sa ja. Og sendte melding til han som hadde lagt ut denne annonsen om at jeg var interessert i den ene katten. Og så gikk det, jeg tror det gikk 10 timer før jeg fikk svar om at den var reservert. Og da ble jeg litt sånn, åh, jeg ble skikkelig lei meg. Men så spurte jeg om han hadde noen av de andre ledige. For de var jo kjempeskjønne alle sammen, det var bare at den ene var jeg så forelsket i. Og da sa, da hadde det skjedd et eller annet i hvert fall, men han hadde skrevet reservert på noen av katterne på bildene, men ikke på den som jeg hadde spurt om, selv om han sa til meg at han var reservert. Jeg sa at jeg ville ha den da, at det sikkert bare skjedde en misforståelse. Så da ble jeg vår. Da reserverte jeg han. Så ja, vi skal bli foreldre til en liten pusekatt. Å, han er så skjønn. Jeg har denne helgen vært ute på litt shopping når det gjelder katteutstyr. Og jeg har filmet det, så jeg setter bare inn dette klippet her nå. Du vil at vi skal kjøpe den? Nei. My home. Nei, men den var så svær. Hæ? Den var så svær. Og der er jo sånn telt. Vi skal kjøpe den. Skal du kjøpe? Nei, vi skal kjøpe den. Dette. Stakka. Kjøp for rosa som meg. Hvorfor ikke? Svart. Med diamanter. Er det den som at hver gang den går ut, så har han refleks? Bela. Ja, den tenker jeg sikkert. Mye sår. Mat og hva er det? Helsebørste. Kjekk. Den var sånn. Og det er alt. I dag er det lørdag, og i morgen så skal vi hente katten. Vi var jo ute på litt sånn shopping i går, fant ikke alt vi trengte, så jeg skal bare ut og kjøpe litt sånn siste rest. I hvert fall at vi får en seng til katten, sånn at den kan føle seg litt trygg. Så jeg skal bort på Europris, og så skal jeg se om at jeg finner det. Let's go. Den. Tror jeg går fra. Jeg fikk kjøpt den senga som jeg viste. Jeg har ikke kjøpt noe mer. Jeg har kjøpt vaskepulver. Jeg har en lista. Sand. Kattasand. Det har vi litt av, men jeg må kjøpe noe mer av det. Mat har vi kjøpt. Seng har vi kjøpt. Leker har vi kjøpt. Florestativ har vi kjøpt. Skål har vi hjemme. Sele, det trenger vi ikke nå. Så det får nesten bare gå. Og videre her nå, så tenkte jeg å bare vise dere det jeg har kjøpt. Så her har vi da kjøpt en seng. Den er fra Europris. Så har jeg kjøpt et sånt klorestativ fra Rusta. Bare sånn lite enkelt med leker på. Det er jo en liten kattunge, så jeg tenker at det får holde for nå i hvert fall. Jeg har kjøpt en sånn liten leker, som egentlig var veldig skjønn. Den er jo fra Rusta. Doen er på plass. Han skal ikke stå her i gangen, men det er bare i starten, sånn at han ser hvor doen er. Og så har jeg mat klar. Det er bare sånn junior tørrfôr. Og så har jeg kjøpt en børste til å greie han med. Han er langhåret, så han har mye pels. Kjøpt et halsbånd. Den skal jeg ikke ta på han nå. Det er mer sånn når han skal ut. Det er jo ikke helt ennå. Og ja, selvfølgelig en sånn spade til kattadoen. Og jeg tror egentlig det var det for nå. Vi har jo bur og sånn som det.
spennende. Nå skal vi i hvert fall hente han. Jeg tar dere ikke med på det, fordi jeg har lyst til å være i nuet, men jeg skal fortelle dere når vi kommer tilbake. Å, jeg gleder meg sånn. Nå skal vi hente lille babyen. Vi har blitt foreldre. Jeg føler nesten jeg har blitt en mamma. Jeg har jo det. Jeg har blitt en mamma til verdens søteste lille katt. Akkurat nå så gjemmer han seg under sofaen her. Litt sånn redd. Trenger vel litt tid på å komme seg i et nytt hjem. Det var så søtt når vi skulle hente han, for han hoppet opp på fanget til Sander og begynte å leke med den tingen som hang ned fra jakka. Og ja, han som ga han vekk, han sa jo at han pleide å komme på fanget når du lå og så på TV. Og Missy har jo aldri vært sånn, på en måte. Hvis du skal, hun er veldig kosete. Men aldri sånn at du liksom har hoppet opp på fanget og sånt. Så det er jo noe helt annet. Det er en liten stund siden vi var hentet nå. Vi har hatt litt besøk og sånn, så det blir kanskje litt sånn brå overgang for han. Men jeg tror dette skal gå veldig, veldig fint. Han har hoppet opp i sofaen når vi har hatt besøk og lekt med lek, og han har spist. Og dere skal snart få se nå. Det er jenta, og hun er langhåret. Vi er ikke helt bestemte på navn, men vi tror det blir Havana. Hvis jeg får henne ut fra under sofaen her nå, så skal dere få hilse på det. Hallo? Peace. Pusen blitt litt varmere i trøya. Han ligger her ved siden av meg. Koser seg. Jeg koser meg. Koser meg så mye. Og jeg gleder meg sånn til å få en hjem. Nå har jeg akkurat brukt noen timer på å bare leke, bli med litt rundt i leiligheten og utforske. Nå er jeg jo virkelig blitt mye varmere i trøya. Det er veldig, veldig godt. Jeg tror dette er en veldig løyen katt. Jeg skal få det gøy med deg. Du er skjønn. God morgen. Du er søt. Det er storm ute, som dere kanskje hører. Det er mandag, det er neste dag. Vi har nå hatt den i over et døgn, og det har gått veldig, veldig fint. Veldig fint i natt. Hun fikk sove i våre seng. Og vi er allerede blitt sykt glad i henne. Så jeg tror virkelig dette kommer til å bli bra. Hun er trygg, hjemmekjær, maler, kommer mot oss når hun roper på henne. Og ja. Jeg la meg nettopp ned på gulvet for å kose med henne, og da kom hun bare mot meg. Så la hun seg midt opp på ryggen min.
tillitsfull da. Det var det helt anfall her tidligere, hvor hun bare sprang opp og ned fra sofaen og lekte med lekene sine og alt som går an å leke med. Nå har dere i hvert fall fått hilst på nå. Så jeg tror at vi ender den videoen her nå. Hun la seg langstrakt. Jeg håper dere har likt den, blitt med på forberedelsene til hva vi skal kjøpe, sett de første timene vi har hatt sammen med deg. Håper dette en video som blir kjekk å se tilbake på for oss også. Alt jeg gjør er å ta bilder og filme alt du gjør, fordi jeg gjør så mye løy allerede. Så jeg gleder meg virkelig til fortsettelsen. Nå må jeg komme meg tilbake til bachelorskriving og prøve å la henne være i fred. Og så håper jeg som sagt at dere har likt denne videoen. Om dere har det, så gjerne trykk på tommel opp. Og det kommer til å komme masse innhold sammen med... Vi tror det blir Havana, som det er navnet på det. Så ja, jeg anbefaler dere å abonnere om dere ikke allerede gjør det. Og så snakkes vi i neste video. Du sier ha det? Ha det! Nei, rister på hodet. Det skulle hun ikke. Ha det!